Gode president. I folkehelsemeldingen så fremgår det at både forebygging av ensomhet og mindre sosial ulikskap i helse er to av områdene der regjeringen ønsker å forsterke innsatsen. Mange står utenfor arbeidslivet i en kortere eller en lengre periode på grunn av ulike helseutfordringer. Det er tap for den enkelte, men det er også et tap for samfunnet. Vårt største og dyreste folkehelseproblem er muskel- og skjelettlidelser. Kvinner er overrepresentert. 34% av uføretrygda kvinner har en muskel- og skjelettsykdom. Dette er en av vår tids største helseutfordringer. Dette har vært lidelser som har lav prestisje i helsetjenesten, men som er enormt belastende for den enkelte person, og som koster samfunnet dyrt. Det er blant de største enkeltårsakene til sykefravær og også utenforskap i den norske befolkningen, og problemet er voksende. Jeg er glad for at regjeringen har satt i gang tiltak for å utvikle gode og helhetlige pasientforløp for de som blir rammet av disse typiske kvinnesykdommene. Gjennom Norges forskningsråd så blir det finansiert forskning og innovasjon som skal være kjennetegnet av både høy kvalitet og stor nytte. Et av de viktigste forskningsprogrammene er nettopp kvinners helse og kjønnsperspektivet. President, historisk så har sykdommer som i størst grad rammer menn fått mye større oppmerksomhet enn sykdommer der kvinner er i flertall. Når kommunene nå skal følge opp folkehelsemeldingen og lage egne planer, så håper jeg at vi kan se igjen en forståelse av at menn og kvinners helse er ulik, og at de krever også ulike tiltak. Takk.